quick detailere har vært med oss veldig lenge. Det finnes mange forskjellige quick detailere basert på ulike blandinger og ulike oppskrifter. Men det en felles nevner for alle quick detailere, og det at på etiketten bak står det veldig ofte beskrevet at det et produkt du kan bruke mellom vask av bilen din. Og dette det veldig mange som misforstår. Man tror at man kan bruke en quick detailer som en vannløs vask, eller for å få bilen ren når den skitten mellom hver bilvask. Nei, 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 nei. Det kan du ikke. En quick detailer skal ikke brukes på den måten. Det en gang slik at det finnes ikke noe som heter vannløs vask. Hvis du vasker bilen din uten bruk av vann, vel, da blir den full av riper. Det kommer vi ikke unna. En av mine tommelfingerregler vask så skånsomt som overhodet mulig. Og det å gjøre en bil full av sand og støv ren ved bruk av kun quick detailer og en klut, vel, det det motsatte av så skånsomt som overhodet mulig. Vel, så hva en quick detailer da, og hvordan skal vi bruke en quick detailer? Det veldig enkelt. Dette et produkt som du skal bruke etter vask. Du kan bruke det som en tørkehjelp, eller du kan bruke det for å få tilbake den ekstra glansen i lakken din etter vask. En quick detailer, den perfekt til å få bort de få sporene som kan sitte igjen etter vann, eller vaskemitten, eller hva enn du har drivet med når du har vasket bilen din. En quick detailer, den litt avhengig av hvem du velger, legger igjen litt beskyttelse, men ikke stol på en quick detailer som den eneste produktet for å beskytte bilen din. Den med og frisker og holder ved like en beskyttelse i bilen din, men det ikke en standalone, en enestående beskyttelse til bilen din. Quick detailer, den med og påfører litt glans, litt beskyttelse, men også få til den siste prikken over i'en etter du har vasket bil, og det det en quick detailer skal brukes til. En viktig tommelfingerregel når det gjelder bruk av quick detailere less is more. Det desto mindre, desto bedre, sånn som det med veldig mange andre bilpleieprodukter. Jeg ser mange som tar mikrofiberkluten og sauser mikrofiberkluten ned med quick detailer, og det helt unødvendig. Bitte litt skal til. Tommelfingerregel nummer 2 nettopp det jeg sier nå. Bruk quick detaileren din på kluten og ikke direkte på panelet. Hvis du spruter direkte på bilen, så får du det vi kaller for overspray. Du spruter quick detailer på steder du ikke kommer til, og hvor quick detailer ikke skal, og så etterlater den i seg selv flekker igjen. Jeg ser veldig mange som drar på biltreff. Stiller ut bilen sin og kommer fram kanskje med en litt støvete bil der og vasker den hjemme. Når du kommer fram, så det litt støv igjen. Da det noen som går bak i bagasjerommet og henter fram en mikrofiberklut som har ligget der på gulvet ganske lenge, og så drar de fram en quick detailer og så setter de i gang. Da får jeg litt vondt i hjertet, for det slik at du påfører riper på bilen din. Og hvis du har kanskje stått i forkant og polert og for å få den bilen strøken, så vil du få ripene tilbake igjen når du behandler bilen på den måten. Jeg vil heller stille ut en bil med litt støv på, men som blank og strøken under, enn å få bort støvet, men få riper i stedet for. Så hva så den store forskjellen på de ulike detailerne? Vel, noe avhenger av pris selvfølgelig, men i den prisen så får man som regel det man betaler for, og det gjelder i alle fall på quick detailere. Det quick detailere som inneholder mer beskyttelse enn andre. Det quick detailere som inneholder mer glid enn andre. Så det noen som bedre å jobbe med enn andre, og noen varer lenger enn andre i beskyttelse. Og lukt har veldig mye å si når det gjelder quick detailere. Det skal være komfortabelt å jobbe med en quick detailer. Derfor en god lukt ofte en essensiell del av en quick detailer. Du, jeg håper du har lært litt om quick detailer og hvordan du ikke skal bruke dem og hvordan du nå skal bruke dem videre, men quick detailer et viktig produkt å ha i arsenalet av bilpleieprodukter. Det egentlig et så viktig produkt at det burde du alltid ha tilgjengelig i bilen din. Så hvis du har vasket på selvvask etter du har vært på tur på ferie nedover Europa eller hva det enda for noe, ha den quick detaileren i bilen alltid beredt. Du, nå det din tur. Lykke til!